Hallo! Kan vi ikke bruke GPS som alle andre da? Vær så snill da. Ja, men det er litt koselig å gjøre det på gamle måten også da. Jesus Christ, ass. Herman, den grisen her ligner på deg, ass. Få kjeft, da. Er det Østover? Sør på kartet, det blir jo... Skal vi se, hvor er det? Hei, du! Bondemann! Hei! Du, vi ser etter avkjørselen til Huvestad-Tveita. Hovstad-Tveit? Ja. Ja, det vet jeg godt, da. Men det er ikke så snedig å komme det lenger. Det har blitt så kallet godkvidd igjen, dette broet. Den hadde noe satt og trugget med kveve når som helst. Er det liksom øst? Og se litt på Hovstad-Tveit. Ja, nei, det må tekkes det, det leker. Og uttaker den, så røyter du dette noe ned når som helst. Can you speak English? Maybe? In English, where are we going? Gutte. Takk skal du ha, det er takk for hjelp av. Disse felagene dine, de har ikke forstått i det da, altså at det er mye skjotere å bruke kartkoggen i bilen. Guttene her finner den frem til naboen en gang, vet du. Pappa, guttene her. Nei, akkurat. Nei. Jeg takker boka, jeg smaker av sukker, den. Ja, hva sa han da? Det ga noen koordinater, eller? Han sa vi skulle bruke GPS. Hans gutte, jeg tror jeg har fått klamme, ass. Du gjør så jævlig vondt når jeg pisser. Det var støt, Leo. Det er strøm i hjertet, liksom. Så jeg ikke klamme? Nei, ikke klamme. Jeg trodde du hadde klamme. Håper jeg det er noen sultne gutter her. Jeg er ille sulten. Ja. Jeg er spent på hva dere syns. Hemmeligheten er å ta litt muskat på rett før den kommer ut av ovnen. Hva faen er galt med lasagne? Det er ikke lasagne, det er vegansk moussaka. Du kødder nå, sånn. Jeg tåler ikke vegansk mat. Jeg blir veldig dårlig i magen når det er for mye grønt. Du må lage en ny med kjøtt, altså. Kjøtt, det har vi ikke. Det har jeg ikke kjøpt. Vi kjører vegansk. Jeg kjører vegansk nå. Jeg er blitt veganer. Siden når ble du veganer, Mathias? Det har jeg vært ganske lenge, Herman. Du spiste jo kebab på lørdag, jo. Ja, men da var jeg drita. Nei, fuck det. Jeg stikker og kjøper noe kjøtt, ass. Man skal ha pølser, eller? Ja, liksom, men der har du problemet, da. Du kan bare dra på butikken og kjøpe kjøtt når du vil. Jeg er helt sikker på at hvis du måtte drepe det dyret selv, så hadde du ikke spist kjøtt.